Hei så folkens, hjertelig velkommen til Joa de Boi. I dag så skal jeg prate litt om Truls-saken. Ja, Truls-saken synes jeg har gått litt for langt. Det var kanskje litt morsomt i starten, men nå synes jeg det blir kanskje litt for dumt. Jeg føler at det som blir gjort nå, det er mobbing, og nettmobbing er ikke helt greit. Jeg skjønner det at Truls har blitt tatt for det. Ikke skriv liksom i kommentarfeltet at jeg er på noen slag, for det er jeg absolutt ikke. Jeg vet ikke så mye om saken. Jeg vet bare at han blir nesten nettmobba, for å si det sånn. Ja, nå vet jeg at jeg kommer til å få masse dislikes, fordi jeg sier ikke det rette, jeg er en liten kid. Det er liksom, det er garantert noen som kommer til å skrive det i kommentarfeltet. Men nå sier jeg min mening, akkurat som alle andre har gjort, så ja, bare slutt å drive sånn med Truls. Det er ikke, hadde dere vært han, så hadde jeg vært sikker på at dere ikke hadde syntes det var så greit. Så ja, det var alt jeg hadde. Gi en skjønne like og abonner. Kommenter så takk en helt annen gang. Ha det bra.